Hey, everybody. Welcome back to Stratele Studios. I'm Jeff Castanon. I am excited about this one. I've been waiting to do this one, and I'm finally getting to this. This is the HAIK documentary of Auroras, and I'm breaking this up into two parts. I'm just going to do the documentary part first. It's almost 43 minutes. So I wanted to break the concert up into a second reaction video. So I'm just going to do the documentary part of this thing. But I wanted to do a reaction to this because this is kind of a really cool thing to witness for the first time. And it's going to be fun for me to also document how I feel about it and my comments with it. And I know I'm going to love it. So I'm excited to do this, and I'm excited to share it with you too. So let's get into this, man. I know there's subtitles. That's why I put myself up in the right corner there. So man, let's do this. Here we go. Get comfortable, everybody. Let's do this. Here we go. She's got her suitcase with her. Jeg gleder meg masse. Og så vet jeg hva jeg skal gjøre I 2020. Så det deilig å ikke vite hva jeg skal gjøre I dag. Men jeg gleder meg til å se Kristine. Det lenge siden jeg har sett henne. Oh, nei! Jeg har fått meg bil, og I den skal noen av Norges største popstjerner få HAIK. Musikken de lager gir lykke, trøst og mot til så mange av oss. Og derfor har jeg lyst til å gi dem noe tilbake. Åh, det kjempefint. I dag det Aurora som skal hylles. What a great idea. Og jeg skal gi henne opplevelser jeg Man. Håper hun har drømt om. Oh my god! Nå jeg på vei til Os for å hente en av Norges største og mest unike artister, Aurora. Hun har etter hvert blitt kjent over hele verden, og det skjønner jeg godt, fordi Aurora, hun lager musikk som setter spor. Jeg har planlagt en kjøretur full av overraskelser, og når vi har kjørt bilen til siste stopp, så det klart for en konsert jeg tror Aurora vil huske for resten av livet. Da tror jeg kanskje at jeg fremme, og der ligger Aurora på bakken. Den grei. Hei! Hello! Stig inn! She just pops up. Hallo! It's great. Velkommen hit. Dette jo en dag hvor jeg har lagt planene for deg. Hvis dette her skal bli drømmedagen din, Aurora, ja. Hva kan en drømmedag for deg inneholde? For muligheten til å ha en helt sånn nydelig konsert. Bare forsvinne helt inn I alt. Men ja, du har altså gitt fra deg den musikalske kontrollen litt, litt I dag, da. Det ja. Ja, det spennende. Det blir spennende å se innpakningen. Mm. Spille uten å vite. Det ikke så ofte man gjør. Nei. We have coming for you, and we're coming in peace. Mothership will take you on higher, higher. This world you live in is not a place for someone like you. Come on, let us take you home. That was cool. What a cool Bless song. Bless you, my child. Tar jeg vært der hele tiden? Et klu? Et spor? Dette et lite kunstverk som inspirert av deg. For en magisk ting. Mm. Hvem du av alle disse øvnene? Jeg den som går opp I skogen. Du den her? Som går ut på seg selv? Ja. Jeg var veldig mye I skogen da jeg var liten. Ja. Ekstremt mye. Alene? Ja. Ja. Mm. Hvorfor tror du at du har likt så godt å være mye alene? Jeg følte bare at når jeg ikke var alene, så gikk jeg glipp av tanker jeg kunne ha når jeg var alene. Jeg følte at jeg gikk glipp av noe. Jeg bare elsker det. Jeg elsker det fortsatt.
Det bare å quite profound. Finne roen og finne ut, finne egne ting du har for deg selv. Men det sikkert mange som kan kjenne seg igjen I det. Ja. Men musikken din, den holder du ikke for deg selv. Musikk jeg kan liksom røre inn I noe I følelsene som kan minne folk på. At de kan være en del av å kjempe for noe større enn seg selv. Det kanskje noe grunn til at fansen din liker deg så godt også, da? At det liksom noe mer? Ja, kanskje det. Nå det første vi skal gjøre I dag, Aurora, det å overraske noen av dine fans. Det sant? Hva tenker du om det da? Åh, det kjempefint. Jeg håper de kjempepå. Hvorfor det best når det folk? Fordi jeg har så lyst at alle skal føle seg sett. Når du får møtt folk sånn skikkelig, så gir jo det energi. Da blir du sikkert glad for å høre antallet. Ja. Det to. Det to? Ja. Det jo fantastisk. Ja, men aller først så skal du få møte de du skal spille med. Kom! Oi, her oppe har jeg aldri vært. Skal du bli med meg frem her? Hei. Hei. Hallo. Hallo. Jeg venter på deg. Dette en trio som satt sammen spesielt for denne her anledningen. Det sant? Det Mathias på cello. Anders på tangenter. Takk for sist. Og så har vi Nora. Hallo. Hei. Nora. Hei, Nora. Og Nora, fortell om instrumentet ditt. Det et kinesisk tradisjonelt instrument som kalles guzheng. Det ligner på harpe. Ja. Det du? Ja. Jeg har tenkt å kontakte deg. Det perfekt. Jeg har ikke visst hvordan jeg skulle få tak I deg. Så nå kommer jeg. Ja, det fantastisk. Så gøy. Herregud. Det som skal skje nå, Aurora, at dere skal få øve litt. Fordi du skal gjøre Warrior for dine to fans, som jeg nå skal dra og hente. Skal vi sette I gang? Ja. Tenk at du her, da. That's amazing. They're just putting this together on the fly. For two fans. That's awesome. Jeg tror jeg ser dem. Herregud, tenk deg de tror at jeg bare skal intervjue dem, så skal de få se den overraskelsen. Det blir gøy. Hello! Velkommen til Bergen by. Når oppdaget du, Aurora? Det var første gang jeg var på Skavlan. Det husker jeg. Jeg fikk en opplevelse at, wow, hun her må jeg høre på. Ja. Da har jeg lov til å føle det jeg vil. Føler jeg har lov til å virkelig kjenne meg igjen. Jeg har lov til å gråte alt jeg vil. Så det derfor jeg tror jeg liker å høre på de sårbare sangene også. Det noe med de. Hun har egentlig fulgt meg gjennom hele ungdomstiden, fra 16 til 19. Jeg vet ikke, jeg følte jeg ble kjent med en annen person som på en måte var I samme ish alder. Mm. Og som på en måte var I samme stadium som meg I livet. Og hun alltid så veldig til stede. Men dere har blitt invitert hit til Bergen. Fordi dere skal på konsert ja. I kveld med Aurora. Hva tenker dere om det? Altså, det egentlig dream come true. For å være ærlig, jeg har aldri vært på noen som helst konsert før. Det det. Det sant? Ja, aldri. Jeg vet egentlig ikke hvorfor det ble sånn. Skal du på din første konsert? I livet? Ja, men det det. Og det jeg så glad for at det Aurora. Shit. Jeg gleder meg. Men før konserten I kveld, så har jeg faktisk en liten overraskelse. Oh, they have no idea they're gonna meet her yet. Oh my gosh. Da skal vi bare stoppe litt her. Oh man. Og så skal dere få bli med meg inn hit. Oh my gosh. What a gift. Kom. Vi skal sette oss I sofaen. Oh my god. I fall asleep in my own tears. I cry for the world, for everyone. And I build a boat to float in a floating way. I can't recall last time I opened my eyes to see the world as beautiful. And I built a cage to
Oh man, that Japanese instrument is killing me. Oh, it's perfect. Gift. Oh my god, that was beautiful. What an unbelievable gift. I can't even imagine what it was like for these two fans. Første gang jeg har vært på noen konsert, og første gang jeg har sett deg noen gang. Nei, er det sant? Jeg må bare samle meg litt. Det kan være kjempeflink. Det var vakkert. Hvordan var dette, Ida? Det var veldig mye følelse på en gang. Ja. Det var skikkelig fint. Det var veldig... Det er noe ekstremt sterkt med å selvfølgelig stå så nærmt, men å... jeg ser så mye I dere. Å oppleve deg synge den sangen foran meg, det bare fikk meg til å gå gjennom alt. Du har vært med meg gjennom så mye, og du vet ikke engang. Når man har mye vondt, så det fint å ha en sang som støtter deg opp og løfter deg opp. Ja. Jeg synes det veldig herlig. Det hele meningen ja. Til musikk. Å hjelpe oss å føle. Warrior var på en måte en slags sånn sang for folk I smerte, som kan på en måte dra oss opp igjen og minne oss på at vi kan klare. Fordi at det kan være vanskelig å være menneske av og til. Det vel sånne her ting, sånne ting som dette her, som minner meg på hvorfor jeg elsker det jeg gjør. Hvorfor jeg ikke må slutte. Minner på at det er mye større enn meg, egentlig. Hallo! Det var kjempegøy. Du, fansen din, Aurora, du kaller de jo for warriors and weirdos. Hvorfor det? Jeg tenkte at en kriger kunne være en fin ting å minne folk på å kalle seg selv. Mm. At de fleste krigere, uten at spesielt de som føler seg veldig svake I livet, de ofte de som
er de sterkeste, for de må alltid på en måte kjempe med hver minste ting. Så det henger veldig sammen med min lange visjon, hva jeg tror musikk er og hva jeg tror musikk kan gjøre for mennesker og for verden. Men først når jeg får mine krigere med meg. Og det er jo de som gir ordene mine makt. Og det er jo den fineste gaven alle mine fans har gitt til meg. At de gir ordene mine som kraft. Det er helt nydelig. Men sånn utenom fansen da, hvem vil du si at er gjengen din? Jeg merker at jeg blir veldig glad i og veldig nær folk som rører musikken min. På hvilken måte? Alle som spiller musikken med meg på scenen, alle som jeg spiller inn musikken med, de blir mine nærmeste. Det er en veldig magisk ting. Ja. Nei! Oh my god! Nei! Magnus, ja. Visste du dette hele tiden? Ja, jeg visste det. Det er skikkelig gøy at alle vet ting, og så vet jeg aldri noen ting. Dette her er tre fenomenale menneskeindivider. Utrolig flinke musikere. Vi har Feddy her, som spiller gitar med meg, og så er bandsjef. Så har vi Silja, som synger de mest nydelige vokaler, og som spiller bass. Og så har du Magnus, som har vært min trommis siden jeg ble artist. Vi lager mye musikk. Magnus er jo kanskje han jeg er mest med av alle menneskene i hele verden. Føler dere at dere er med på noe stort på en måte, på dette prosjektet? Absolutt. Aurora har en visjon om å liksom skape godhet i verden. Og bruke den stemmen hun har, da, og den posisjonen hun har fått til å liksom pushe godhet og toleranse og miljøvern. Hun kan jo i hvert fall stille seg 110% bak det pushet, da. Hun har veldig samlende effekt på folk. Veldig gøy å se hvordan det sprer allerede veldig mye kjærlighet og glede. Ja. Men så er jeg veldig heldig som har dere med. Men det er jo flere artister som også har liksom viktige budskap i musikken sin. Er det noen du digger, Aurora? Alle som bryr seg er jo inspirerende. Altså, alltid Anne Brun, da. Jeg har hørt mye på i min barndom. Så hun har fulgt vårt hus opp veldig ofte. Jeg synes ikke jeg har grått til mye. Hvor skal vi nå? Ja, det finner du snart ut. Det er museum. Ja. Hva skal vi her? Ja, kode. Dette er... Jeg vet ikke. Nei. Hva vi skal... Nei. Jeg vet ikke. Det er en gave til venter. Mm. Åh! Her har jeg vært på rave party før. Nei. Nå skal Ane Brun synge en av dine sanger. Oh, my God. I don't know why, but I feel down. You need to know, I can't go on. Please bring me light. Bear a shadow, so I call them back to me, so they can feed me. Oh.
What an unbelievable honor for her. I can't even wrap my head around. Wow. Oh my God. An artist that you that you like doing one of your songs. That's like I can't even imagine. Jeg har hørt på deg veldig mye hele mitt liv, og det var helt nydelig. Men jeg tenker at du her. Ja, ikke sant? Du skjønte det. Og tenk, og så tok det tid før jeg skjønte at det var min sang. Jeg lette etter sånn, hvilken sang er dette? Er det en ny sang? For jeg kan jo alle dine sanger. Hva var det med den låta her som gjorde at det var den du hadde lyst til å tolke i dag? Jeg gikk gjennom masse låter da. Og sitte og grave i dine plater, sånn, og bare høre og tenke og lese tekst og sånn. Det var veldig fint. Men så lette jeg også en tekst som jeg på en måte kunne relatere til, da, på en måte. Og jeg synes den så fin, for den kan fange opp så mye. Følsomheten, eller den, at man i kontakt med seg selv, da, innre. Og samtidig kanskje har vanskelig for å holde uten verden liksom borte av det. Ja. Hvor man har store porer i huden, liksom, og får inn veldig mye. Så synes jeg den teksten fanger det så fint, da. Og så veldig vakker. Takk. Det rart nå. Jeg har jo alltid slitt med å på en måte relatere til hva mine fans med føler på. Men jeg skjønte det litt nå. Oh my god. Oh, nydelig vesen. Ekte lykke. Jeg er glad for at du føler. That's one hell of a day. Unbelievable. I love how they interject her music in this documentary like this. Really keeps you in the mood. Hvordan vil du beskrive oppveksten din? Jeg er jo vokst opp i et veldig sånn fritt miljø. Fikk veldig sånn frihet til å være akkurat det jeg ville. Mm. Når jeg tok med fantasien henne hjem, for eksempel, så dekte min mor og far på bordet til de. Jeg fikk veldig mye respekt når jeg sa jeg ikke ville feire bursdagen min. Og at ok, det er greit, og ingen press på å forandre meg hjemmefra. Mm. Og ingen sånn behov for å sette noen merkelapper eller diagnoser. Eller, sånn, bare helt sånn. Helt fritt. Jeg tenkte ikke så mye over hva jeg var og hvorfor jeg følte meg litt annerledes. Jeg tenkte ikke så mye på det. Jeg tenker fortsatt ikke på det. Så det er rart når folk skal begynne å få deg til å tenke over at noe er feil. World is covered by a trace. Scars we cover up with. Men når var det du skjønte at andre kanskje så deg som litt annerledes? Jeg tenker ikke det før sånn i 7. klasse, kanskje. Det var vel et eller annet med at vi tok sånn mensa-test. Okay. Og så husker jeg at jeg ble ertet av noen for at jeg fikk veldig bra resultat. Mm. Og at de sa at det var fordi, og så lo de litt sånn for seg selv. Så lurte jeg på sånn, hvorfor ler dere av det? Og så lo de fordi at det var jo, nå forstod de det, for jeg var autist. Fordi at jeg var rar og... Rar og smart på sånt. Ja, men sånn. Så er det vel første gang noen har på en måte ledd av meg. Ja. Og det som var vondest var at jeg ikke skjønte hvorfor det var morsomt. Mm. Så skjønte jeg ikke hvorfor de lo. Og så var det veldig ekkelt å merke at de skjønte at jeg ikke skjønte hvorfor de lo. Ja. Og så følte jeg meg veldig utenfor på en sånn måte at jeg ikke forstod, eller at de antok at jeg ikke forstod. Akkurat som at jeg ikke var i stand til å forstå at de var frekke. Wow. And now look at her. Men folk må ikke misforstå og tro at jeg hadde en sånn vond barndom, for jeg hadde veldig, veldig god barndom. Jeg hadde det veldig godt med meg selv. Det er mer sånn på innsiden jeg har følt at jeg ikke hørte til.
uansett hvor mye jeg prøvde. Men det, jeg er nok satt sammen på en måte som gjør at det har gått veldig fint. Jeg har en gave til deg her. Å? Oi, en liten spilledås. Det var en sang som heter Through the Eyes of a Child, som er en sang på min første plate fra 2016. Mm-hmm. Hva betyr den låta for deg? Den betyr ganske mye. Jeg kom inn i en sånn boble der det eneste jeg så var alt det, de vonde tingene som verden har å by på. Mm. Og så måtte jeg skrive en sang for å få det ut av systemet. Og så skrev jeg Through the Eyes of a Child, som handler om å kunne ønske å se verden gjennom et barn sine øyne igjen. Det som skal skje nå, det har å gjøre på en måte med litt ditt barnslige jeg. Og nå skal jeg ta deg med til et sted hvor du kan lage din egen fantasiverden. Mm. Så bli min. Hallo, hallo. Hei. Jeg tenkte at vi skulle gå opp på toppen av Media City og prøve noen greier. Ja. Det er bare å følge etter meg. Hvis det er sånn spill rett på øynene, ja. Det får jeg migreneanfall av. Gjør du? Det er de jeg får migrene ut av. Ja. VR-briller? Ja. Gjør du det? Ja. Nei. Så jeg kan ikke bruke de. Ok, men da må vi droppe det, altså. Mm. Nei. Nei, men du... Nei! Men du... Får jeg ikke lage din fantasiverden, da? Jeg elsker jo dataspill og sånne ting. Ja, ja, ja. Det er kjempegøy, så dette er jo min drøm. Jeg har veldig lyst til å prøve, da. Kanskje vi bare... Ja, nei, altså, det vi hadde først tenkt å gjøre var berg- og dalbane, men det tror jeg blir litt ekstremt. Jeg vil ikke gå glipp av et helt liv uten dette. Men hvis jeg tar jo aldri smertestillende, så de funker kjempebra på meg. Kan du merke at du blir svimmel, og så kan du slutte? Ja, jeg merker det litt. Jeg kan merke det på forhånd. Har noen en smertestillende? Altså, det kommer til å gå helt fint. Jeg bare tar en smertestillende. Ikke føle at du må gjøre det. Nei, jeg har veldig lyst ja, okay. til å ta begge damer. Jeg er veldig opptatt av å si sånn at du må ikke føle at du blir tvunget. Mm. Oh man, they didn't Spennende. Anticipate her having migraines. Det her er en sånn jungel. Er det sant? Oh my god, det er kjempegøy. Oh. Kjempegøy. Ah. Får dere sug også? Eller er det bare jeg? Vi får ikke så mye sug. Hvis jeg spyr, kan jeg spy der? Ja, da henter vi en bøtte. Jeg er litt svimmel, og jeg blir litt kald, men det går fint. Jeg gikk gjennom bakken. Shit. Wow, dette er kjempekult. Nei, jeg må ikke stoppe her. Kan du fremme? Oh my god. Hvordan går det? Det var kjempegøy. Og nå er det tid for at du skal skape din ultimate fantasiverden. Ok. Du må bare begynne å tegne i 3D. Se. Eyes blue
and hollow. Så rart. It rains against their will. Feathers falling out of your pillow. As if time is standing. Dette her var kjempegøy. I can't remember much more. But I know. Hey, bubbles. Ja, det mør overalt. Dette her det beste. Oi, jeg glemte at dere var her. Kan du få se? Ja, du kan se. Jeg fikk ikke vondt til hodet da. Gjorde du ikke? Nei. Wow. Det er gøy å gå inn i det. Ja. Wow. Alle boblene og sånn gjør det jo liksom litt koselig. Nå tenker jeg å ta deg med videre. Fra en verden til en helt annen. Nå? Ja. Hæ? Ja. Den var ikke her i sted. Det er en lampe. En rar lampe. Han funker ikke. Han har ikke lys. Kanskje du skal prøve å snu litt på den? Oh. Er det meg? Inni en skog? Mm. Det føles min favoritt type skog som er barn. Well, that was unexpected. Jeg er veldig glad på hennes vegne. Hun som kan være inni der. Og kan være hun synger, det kan være hun danser. Sannsynligvis nok begge deler. Mm. Vi kan jo kjøre og se om vi finner noe som ligner. Mm. Grunnen til at jeg elsker Aurora, det også fordi hun synger med hele seg, liksom. Det kommer ut, og det ja, det en sånn opplevelse du ikke kan beskrive. Hun treffer veldig mange med teksten sin. Fordi at hennes sanger er veldig sterke, og det har mye power i seg. Det er et utløp for mange følelser. I en hverdag som er kanskje ganske hektisk, så er det godt å finne fram til den frustrasjonen, eller gleden, eller sorgen som man finner i musikken til Aurora. Og det at personligheten hennes bare kjenner igjennom, det er veldig kult. Det er absolutt helt magisk å høre på musikken hennes. Åh, lukter du gress? Mm. Herregud, det lukter ting. Ja, du kan lukte. Så her er klosterruinene. Ja. Her har vært mye i min barndom. Jeg måtte noe om vi skulle inn her. Nei. Skal vi inn her? Mm. Nei! Jo. Er det sant? Yes. Jeg ser en lampe der. Vi skal jo åpenbart inn her. Åh. Oi. Se på det. Åh, se på trærne da. Se hvor vakre de er. Nå skal vi hoppe over en liten elv. Masse folk her. Hvem er de? Åh, det er mange. Så fint. Det var veldig magisk. Jeg hadde lyst til å gi deg noe som jeg var helt sikker på at du kom til å sette pris på. Åh.
Du, det lurer jeg på. Begynner du å bli litt sånn full av inntrykk nå? Nei. Hun har plass til mer, og det veldig bra. Og Aurora, du tror jo at overraskelsen ferdig nå. Men jeg har jo selvfølgelig en overraskelse på konserten også. Jeg har ikke tenkt å si noe mer enn det. Jeg sier bare, vi gleder oss. Just like the seed, I don't know where to go. Through dark and shadow I go. I am reaching light through the struggle. And just like the seed, I'm chasing the wonder. I unravel myself in slow motion. You call it money or love. Oh my gosh. I did not expect that. Men det overraskelse. Hva synes du? Altså, mannsko det vakreste. Jeg vet. Jeg elsker mannsko. Det ikke deilig å synge en sånn aggressiv låt sammen? Jeg synes det var helt nydelig. Brilliant, brilliant idea. I was listening to the ocean. I saw a face in the sand. But when I picked it up, then it vanished away from my hand. I had a dream I was seven, climbing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting in patience for me. Da. Musikken din på en måte en slags lomme I tiden, føler jeg. Hvis man trenger å bare sette alt litt på pause. Og når jeg hørte den første gang, så var det bare som et veldig stort speil for at jeg fikk lov til å slippe alt fri og at jeg nok uansett hva som skjer alle sangene, alle tekstene veldig sterke og jeg føler de gir veldig mening I hverdagen så takk for det det betyr kjempemye at dere lar musikken slippe inn ja, takk and I was running far away would I run off the wall Det kjempefint for meg å stå her. For en fin ting. Tenk at vi her da. Vi og alle myggene. Men det noe spesielt med å stå så nærmt. Men sånn virkelig takk for at dere hører på. Det gjør med sånn respekt. Og sånn åpenhet. Det da musikken
blir skikkelig vakker når noen tar han inn. Nei, men det har vært helt fantastisk. Og at dere var med og synge. Helt nydelig. Ok, kanskje litt full av inntrykk. Så takk for alt. Virkelig. Silly canaries, watching storms, sitting quiet, reading books in the heat of city lights. Bored, everyone's bored. When I'm restless, put me under the nightlife stars, and I will feel grounded. I know I'm just a girl. But can I change lives? If I am nothing, if I am trying, I think I can. I step on broken glass and dream of soft clothes. When feelings are heavy, they become all we are. Then we become nighttime dreams, street walls, and small talks. When we should be daydreams and moonwalkers and dream talkers, and we become. Ikke glem å drømme stort, da. I am a total wreck right now. That, oh my gosh. Oh. I'm going to see if I can articulate my thoughts on this. I think I now, after watching this, realize why I love Aurora so much. And it's because not just because of her music and her ability and how great she is as an artist and as a singer, but it's because she brings so much positivity and joy to the world. And that's extremely rare, especially these days, and in a world where it's never been more needed than right now. These are tough times, and the fact that she was an outcast and she had kind of a, you know, an experience growing up that was kind of isolated, and she was on in her own world and kind of secluded, and kind of built her own world around herself. The fact that she was able to transcend that, to exude the joy she does and to affect so many people in such a positive way is miraculous to me.
because she could have easily have stayed in a shell her whole life, and she didn't. And it took a lot of bravery to fight through that and to do what she's doing today, and to maintain an innocence and childlike quality to her personality is also remarkable. She's very connected, not only with herself, but with other people and her surroundings and her effect on other people. And I really was impacted by the comment that she made to the artist that did her song, that she understands a little bit better what it's like to be on the receiving end, which was a great thing for her to feel. And I don't think that it gets much better than this documentary, this experience that Aurora had in this day. I can't imagine the privilege it was for her to be able to experience everything she experienced that day. Obviously, she has a lot of people who love her very much to have put this together and to have been able to execute it the way that they did, to involve as many people as they did. I did not expect at the end that all the people that were there were part of a choir. That she got to experience, that was a gift for her, you know. The two people, the two fans that got to sit there at the beginning, as she sang to the two of them, I can't even imagine what that must have felt like for those two girls, to get that private performance from her, just a foot away from her. That's absolutely mind blowing. This video, this documentary is very special. I can't say that I can't even think of anything that I have watched that has impacted me as much as this has. And I'm not just saying that because I just watched it and I've, you know, I feel the impact of it. I just, as I was watching it, I was just feeling like, I can't believe what I am witnessing. I cannot believe the ideas that they came up with and the execution of it, and to watch her react to all of those things was incredibly amazing. What a gift it was for her and for everyone else who got to see her experience it. I'm looking forward to the concert footage after seeing this, especially, and I'll be definitely doing a video on that. I'm just gonna sit with this for a while, and I really one more thing. It really choked me up. I had tears in my eyes for most of this. It really choked me up towards the end when the people were telling her the impact that she has made on them. Because as an artist, I know how valuable that is and how infrequent that can be. And you know, it's as an artist, you're constantly putting out into the world your heart and your soul and your hard work, and it goes out, and a lot of times it doesn't come back. It doesn't come back in a way that you know how it's affected anybody.
not to say that it has or hasn't, it's just that a lot of times you don't know. You don't know that it's affected anybody or who it's affected. And it's a beautiful thing when an artist gets to hear feedback from the people that are impacted by their music. So that was really cool. That resonates with me. Anyway, absolutely beautiful. So glad that I got to see this. And what else can I say? Thanks for joining me and watching it with me. All right, see you next time.